Som jeg fortalte dere forrige uke, jeg gjør et samarbeid med Biotherm, der jeg skal teste deres nye hudpleieserie, Skin Oxygen. Jeg er med på noe som heter 7 Days Challenge, som vil si at jeg skal teste disse produktene morgen og kveld i bare 7 dager. Så det blir spennende å se hvilken effekt det har. Som dere kanskje vet, så har ikke jeg noen sånn typiske hudrutiner i det hele tatt, men nå i prøveperioden så går jeg altså gjennom et slags rituale både morgen og kveld. Etter å ha brukt den rensekremen her, som bare påføres på tørr hud og deretter masseres inn med litt vann til han skummer, så er det klart for denne lotion her. Og på ren og tørr hud så bare masserer jeg den inn med en bomullsvott egentlig, og lar den synke godt inn i huden. Det kjennes litt som å liksom smøre noe sånn friske greier i ansiktet. Den iser nesten litt, det gjør nesten alle produktene. Og så er det deilig når man akkurat har renset. Renset fjeset! Når den lotionen her har tørket godt inn, så skal jeg bruke da dette konsentratet. Som skal bidra til å berolige og bløtgjøre huden, i tillegg til at den også beskytter oss mot forurensning. Etter å ha tatt på konsentratet, som er fuktig i begynnelsen, men som du kjenner at virkelig trekker inn i huden, så er det tid for fuktighetskremen. The final touch. Og nettopp det at det er en cooling gel, det elsker jeg. For den er sånn kald og kjølig og deilig på huden, trekker godt inn og gir meg fukt uten at den blir sånn seig, hvis du skjønner. Det er noen kremer som jeg føler at den kan bli liggende ute på huden, men denne her trekker virkelig inn da. Og det liker jeg spesielt, siden jeg må gjøre dette her på morgenen også. Da kan ikke jeg gå rundt med sånn der fuktighetshinne. Så vanlig ansiktskrem som er helt super. Og det var det. Sikkert ikke mye for mange, men for meg, med 4 steg som har gått gjennom morgen og kveld, så er det ganske omfattende. Men moro å teste, og det har jeg sikkert i hvert fall i 7 dager. Foreløpig så liker jeg godt følelsene i meg, og liksom dulle og dalle med meg selv både morgen og kveld. Så får vi se da, hvilken effekt det har på lysken.